Ja, den låta her handler om å møte sammen fire gutter i en garasje eller en kjeller og stå med noen hjemmelagde gitarer og prøve å spille boogie. Så jeg skal prøve å få fram hvor bra jeg spilte som 11-åring da. Det er litt dårlig alt ettersom. Da har jeg spilt gitar siden 1961. Du får ikke pene fingre, men du får så pene ben. Av å stå og sparke ut og være kvikk og rask og ren og spille. Men jeg var bare 14 år og slapp meg rundt i trærne. Da spilte jeg meg selv og vann med gitar ned på trærne. Vitte hundet opp på rommet mitt, det var på meg med gjerne. Og rett bort i gata på den kisekante byggen. Han kunne spille amorata, med gitar på ryggen. Det gitar, gud, i vann, det han kunne mest av oss. Skrudde høytalderen og radioen og spikret på en fjær og smalt i hovedkassa som var tunge og fær. Fatteren protesterte når Yngvar spilte bass. Det var sjelden vi fikk gjøre så vi låt som en dass. Men han som bodde under oss fikk pitchel og flass. For en gitarist som bare kunne. Da hogg jeg opp forsterker min og fylte opp i peisen. Radio fikk en høyt arm og mamma fikk en sveisen. Så satt jeg der på rommet mitt og øvde som en mest. Og siden har jeg spilt i mange lange år. Rock og blues og vin.